I 2003, da jeg var 21, flyttet jeg til Bergen. Drømmen min var å jobbe med noe kreativt, og kunne leve av det og skape noe nytt. Jeg gikk 2 år på en privat kunstskole, men etter det stoppet alt opp, og jeg kom ikke videre. Sånn var ståa i 3 hele år, og det var ikke før jeg fant et gammelt kråkeslott i Kalvfaret at hjulene begynte å rulle igjen. Oppe i fjellsiden var det en gang i går med frodig jord og med god dyrkingsforhold. Men etter hvert som Bergen by trengte mer plass til sine innbyggere, ble gården mindre og mindre. På slutten av 1800-tallet var det bare et stort hus med en liten hage igjen. Da jeg flytta inn, var det nesten en generasjon siden noen hadde stelt denne hagen i Kalvedalen. Den lignet mer på en skog der den sto. Så når jeg spurte huseieren, Griggen som vi kalte den, sa han at jeg kunne gjøre nært hva jeg ville. Som våren 2009 gjorde akkurat det. Skogen skulle bort, og jorda måtte fjernes for røtter, søppel og en gammel flaggstang. Så måtte jeg løsne opp jorda og opparbeide nye bedd. På kveldstid leste jeg Markens Grøde og drømte om å bli nybygger. Jeg måtte sette meg inn i næringsbehovet til plantene mine, og jeg begynte med opphold i et hjemmesnekret drivhus. Jeg hadde aldri jobbet så ivrig før med noe som helst, og akkurat den følelsen ble nok avgjørende for mine senere veivalg. Avlingen derimot gikk det dårlig med. Snegler og min evne til å gape over for mye ga meg bare noen bøtter med poteter på slutten av sesongen. Men det viktige her er at en spire hadde begynt å gro, fordi neste høst begynte jeg som elev på Sogn Jord- og Hagebruksskole, som er en økologisk jordbruksskole i Aurland. Nå har jeg 1 år igjen, og har endelig funnet ut hva jeg vil med livet mitt. Jeg skal bli bonde. Å være bevisst samfunnet rundt meg, og å være var på den jorda jeg dyrker, har for meg blitt det samme. Det er ingenting som uteblir når man først begynner å tenke økologisk. Derfor står det kultura på bankkortet mitt.